Når jeg vokste opp i denne verden her, sånn som alle mennesker vokser opp, så blir vi veldig lett fristet og ledet på avveie. Så jeg gikk bort fra Jesus. Han forlot meg aldri. Nei. Han forlater oss aldri. Men jeg forlot han. Vokste opp i denne verden her og hadde lyst til å bli noe. Og jeg ble noe. Jeg ble en av verdens beste boksere. Det er ikke å komme fra, det var jeg. Jeg hadde blitt verdensmester hvis jeg hadde fått fortsette som proff. For jeg har møtt to verdensmestere, og ingen av dem klarte å slå meg ut. Både den profesjonelle verdensmesteren og den amatørverdensmesteren jeg har møtt. Ingen av dem klarte å knocke meg ut. Jeg slo faktisk den ene, den har jeg på film. Men han hadde to hjemmedommere, så han vant. Ok, nok om det. Glem det gamle livet, det er ikke noe interessant. Jeg hadde alt som vi kan søke å få på denne verden. For jeg tok, når jeg var ferdig med min idrettskarriere, så tok jeg noen feil valg i mitt liv. Jeg begynte å prøve narkotika. Og da var jeg 30 år. Og det er ikke bare sånn at du prøver narkotika. For det som er godt, det gjør vi flere ganger. Og til slutt så har du prøvd det så mange at du er avhengig av det. For du vet ikke når du blir avhengig. Det kan ikke du vite, for det hadde aldri blitt. Det hadde aldri giddet å holde på med narkotika. Men du vet aldri når du er narkoman. For å gjøre den historien kort, så begynte jeg å vanke med det kriminelle. Og der var det hele mitt liv endte ut i. Fortvilelse, egoisme og fortapelse. Så langt som det gikk an til å gå. Jeg var helt totalt ødelagt. Ingen leger sa, det finnes aldri håp for deg. Du er totalt ødelagt. Gå hjem og sitte der. Vi kan ikke hjelpe deg. Du har Vietnam-syndromet, sier de. Men jeg vet, den Jesusen som jeg hadde hørt om som femåring, han kom tilbake til meg. Han har gitt meg håp. Han har gitt meg taleegenskapene tilbake. Han er det jeg ønsker å reise rundt og fortelle om til folk. Det er derfor vi er her i dag. Yes. Takk, Jesus. Takk, Jesus.